Hello! Today I'm going to play you a Christmas song while these assholes poke me with this. This is gonna suck balls. Jeg får ikke til dette her nå. Vi prøver å finne noe annet. Ja, så kan du jobbe. Jeg har mistet den. Du begynner der. Det var en fitte idé, og det var is som kom opp, mann.